Programmet presenteres i samarbeid med Skeidar. Samantha Skogran, en av landets mest profilerte sportsankere, kjendiskjæreste. Pen du. Aldri sett et intervju med deg eller på den røde løperen. Hvorfor ikke? Nei, altså... Jeg føler egentlig ikke at jeg har hatt så veldig stort behov for det. Jeg jo på TV, det jo jobben min. Og i og med at jeg såpass fersk, eller nå har jo gått et og et halvt år, så føler jeg at jeg vil fokusere på å gjøre jobben min, og det holder. Og så da har jeg liksom ikke, jeg ikke en sånn type person som føler meg så veldig komfortabel i sånne settinger. Hvorfor ikke? Nei, jeg vet ikke. Det har noe med at... Jeg kanskje litt genert, jeg vet liksom ikke... Sånne settinger som det her føles mye mer naturlig, for da kan vi sitte og prate. Men rød løper og bli tatt bilder og... Det bare, det faller meg liksom ikke naturlig. Programledere og skuespillere som har en kremjobb, og så sitter de sånn, å, jeg vil ikke være kjendis. Jo, og nå jeg en av dem. Du en av dem. Men jeg mener det. Og jeg tror, det, jeg tror man velger... Hvis, en, som en profilert person, jeg tror du kan velge mye av deg selv. Jeg tror ikke, man trenger ikke å gjøre det. Altså, ikke noe kritikk mot de som ønsker å gjøre det også, det må du få lov til å gjøre. Men du må ikke være i ukeblader og aviser og gjøre sånn. Man har en jobb, og så lenge man gjør den, og man tar det seriøst, så trenger man ikke gjøre alt det der. Du er lykkelig uten å være i ukeblader. Ja, ja det, ja. Men samtidig på grunn av det synlige aspektet i jobben din, så har jo på en måte forholdet til Emil Hegle-Svensen blitt på en måte privat forhold, har blitt et profesjonelt problem, eller blitt skrevet om. Hva tenkte du om når det eksploderte? Nei, man visste jo, man var jo forberedt på at det kom til å skje, det visste jeg jo selvfølgelig. For meg i hvert fall var det jo aldri problematisk i forhold til jobben, fordi... Jeg var jo så åpen med sjefene mine, og vi, de var veldig støttende, og vi kom frem til en plan, og vi visste hvordan vi skulle takle det, og det gjorde jo lettere for meg også å takle det utad. Men selvfølgelig var jeg bekymret for, å, for jobben min og seerne. Og, hvordan oppleves det? Det at liksom den nye kjæresten din og du var teppebelagt i VG og Dagbladet som var? Nei, den dagen, det var jo ikke så gøy den selve dagen, nei. Men det var bare en dag, og så blåste over. Måtte dere gjemme dere i starten? Nei. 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 Hadde vi bodd i USA, så hadde det kanskje vært sånn, men nei da. Men ofte, altså Norge et lite land, og i hvert fall den der bransjen vi jobber i, alle kjenner alle, altså tipses det til ukebladene og avisen og det som er. Det er ikke alltid sånn at man nødvendigvis har definert om man er kjærester i det det eksploderer i media. Hadde dere definert dere før, før det liksom kom ut at dere to var et par? Nei, det husker jeg nesten ikke, men nei, vi, altså, det var jo ikke noe... Ting skjedde bare underveis. Ting skjedde underveis. Ja. Hvordan er det når du jobber som sportsanker, og du blir sammen med en av de største idrettsheltene i Norge, går du og sier kakke på døra til sjefen og sier dem en gang du har møtt ham nesten? Men jeg visste jo det med en gang, det var ikke ideelt. Nei. Men sånne ting skjer, og nei, altså... Som sagt, nå er jeg veldig heldig. Med sjefene mine og kollegaene mine, de er veldig lojale og løsningsorienterte. Så jeg forstår jo bare det, hvis man bare er ærlig med en gang, så går det fint. Og som journalist og som sportsanker, så visste jeg bare med en gang at det var viktig at man tar avstand fra alle saker som omhandler han. For eksempel når fylleskandalen i skiskyttermiljøet skjedde, så må jo du være anker og profesjonell, samtidig som du skal være privat og kjæreste. Hvordan er den rolleblandingen der? Nei, men det gjelder jo bare å være flink til å skille på en måte jobblivet og privatlivet. Og jeg jobbet ikke den uken, så det gikk veldig bra. Kunne du ønske at det ikke hadde vært sånn? At dere hadde liksom ikke, at deres yrker ikke hadde vært connectet? Nei, men på en måte så er det hyggelig, fordi liksom... man forstår begge hva det går ut på, på en måte. Det er, vi jobber begge med idrett på to veldig forskjellige måter. Så på en måte, jeg ser egentlig bare på det som positivt. Jeg vil bare, på en måte... Jeg vil gjøre jobben min, og jeg tar det veldig seriøst, og så lenge det ikke går ut over det, så går det veldig fint. Hva var veien din inn i sporten på TV2?
Nej, jag hade ju ett önskan om att jobba i sporten ganska länge och det visste jag också efter jag började studera och jag började i att jobba i Bergen studenttv vid sina av ja alltså vid sina studierna. Och då fant jag ut att de som jobbar i studenttv har ju kontakt med TV2 och det är många som får jobb där. Så jag tänkte var har jag lust att jobba? Och då fant jag väldigt fort ut att det var TV2 och sporten. För jag fick ett intryck av att jag kunde passa in där. Jag är väldigt glad i idrott och det virkar alltså sportjournalister och speciellt TV2 sporten där är sån engagemang där. Jag kände bara att liksom okej okay, där är jag att jobba. Det virkar gøy. Men har du en sån sportsbakgrund som går många år tillbaka och därför du hamnade i sporten eller? Ja, nej, jag har alltid varit väldigt glad i fotboll. Ja. Och jag spelade fotboll i hela barndomen och ungdomen och har alltid syns det var jag har varit väldigt gøy allt som har haft med fotboll att göra. Så det visste ju inte där då att jag lyste jobba med det, men jag har alltid engagerat idrott har alltid engagerat mig. Var du god i fotboll? Om jag är god, ja. Ja. Spiss? Ja. Visste du det? Yes. Skönt. Liten och rask. Inte nå längre då, men ja. Men som kvinnlig sportsanker eller kvinnlig programledare får du genomgå mycket av aggressiva fotbollsfans som ser på dig. Ja, men sån skall det ju vara. Sån skall det vara. Sån skall det vara när det gäller idrott, men ja, man får ju inte genomgå, men man får ju tillbakemeldinger. Men det syns är väldigt bra. Det är liksom det är ju de, det är ju seerne man vill liksom ja, man vill att de ska vara förnöjda, speciellt de som är mest ivriga. Har du någon gång fått kritik för språket ditt? Jag vet vad du sitter. Ja. Ja. Jag du har ju säkert hört allerede. Nej, jag sliter ju lite med ja, KJ-lyden. KJ-lyden. KI egentligen alla lyder. Ser ju nettop. Jag tror det är en lite sån generationsgrej. Men jag får höra det väldigt ofta apropå tillbakemeldingen. Det får jag faktiskt höra ganska ofta. Men jag jobbar med saken. Och jag klarar att höra skillnaden. Men ja, nej, sån kino skillning. Skillnaden för eller har det blivit bättre? Aldrig. Ja. Jag har, ikke sant, mina föräldrar är ju från lite år eller har ju liksom blandat familjebakgrund. De är väldigt överrätt. Så det är ingen som har sagt ifrån till mig så jag förstår ju inte det, men nu har jag ju heldigvis få kommit till mig på jobb och bara du kan inte si Kina. Och vad säger du? Kina. Ja? Kina. Var det riktigt? Ja. Vad gör du de veckorna du inte är på jobb? Då är jag i Oslo stort sett. Och så besöker jag familjen min. På Østlandet, også utenfor Oslo. Og så trener jeg og reiser og ja. Regner med å besøke kjæresten din, sikkert? Ja, det gjør jeg også. Hvis vi snakker veldig generelt, Samantha, ikke nødvendig som deg og Emil, men hvordan vil du si at du er som kjæreste? Kan jeg spørre deg om det? Nei, det får du spørre han jeg er sammen med. Hva tror du da? Nei, jeg vet ikke. Jeg håper jo at jeg er grei da. Jeg er veldig glad i familien min og venner, og är förhoppningsvis snill med de jag är glad i så det är mitt svar på det. Men som att jag tänker ser dig på skärmen blir sport din Norges största smil verkar väldigt bekymringslös är det så att livet är grej skuring för dig hela tiden? Nej. Men är det det för någon då? Nej, det är ju inte det, men man har ju bekymringar som alla andra liksom. Det är ju inte något Nej, det är ju inte bara. Vilka tankar är det som ofta vänder tillbaka i Skograns skrott om man kan säga det? Skograns skrott. Det hörs rart. Det hörs väldigt rart ut. Skograns. Ja ja. Skograns skrott. Nej, nej, men vad jag tror liksom jag har varit sån sedan jag var liten. Det kan vara allt från ikke sant, hvordan skal man få til det her og alt det, men jeg tror det er liksom, jeg vil ikke si det er en jentegreie, men kanskje litt at du liksom bekymrer deg litt flink pikesyndrom, ja, liksom flink pikesyndrom, det tror jeg det er veldig mange som har men det er jo en veldig, som vi snakket om, en veldig eksponert jobb mye fokus på deg og hvordan du ser ut har det å ha en så synlig jobb gjort noe med din oppfatning av deg selv? Nei, egentlig ikke, altså man er jo bevisst når man sitter der i stolen, men ikke det sånn utseendemessig, jeg føler egentlig ikke at vi har. Du har ju stylister på jobb som sminkar dig fin och du har liksom du kommer ju på jobb helt usminket. Du tränger inte att tänka på vad du har på dig. Du blir ju bara dåligt med på något sätt. Är du upptagen av utseende som själv? Jag är upptagen av utseende, men jag är inte sån pynting och ja, stash. Nej.
Det jeg faktisk ikke, men man jo opptatt av å liksom være frisk og se sunn og fin ut. Mor som fra Mexico, oppvokst I Amerika, stefar fra Sverige, vokst opp på Beste Vest I Oslo blant lønnetrær og dyre biler. Hvordan var barndommen din? Barndommen min var veldig fin. Jeg vokst opp I byen, men jeg gikk på skole på Skådalen. Og da fikk jeg den veldig fine blandingen av å liksom være byjente, men også, vi hadde jo naturtime hver dag og var oppe I skogen der oppe I Pontonokan. Så det var, jeg hadde en veldig fin barndom. Følte du deg annerledes I barndommen? Ja, jeg føler meg annerledes nå, ja. Jo, selvfølgelig, men det var liksom, det gikk aldri utover noe på en måte. Nei. Men jeg visste jo alltid at jeg hadde liksom krøllete hår og var bitteliten og... Men på hvilken måte følte du deg annerledes? Nei, men jeg gikk jo liksom på en skole I Holmenkollen, alle het Caroline og Kristine. Ja. Og jeg het Samantha og hadde liksom... Ja, var ikke helt norsk. Men som sagt, det var liksom aldri et tema på en måte. Det var jo, men jeg bare, vi har jo selvfølgelig alltid følt meg litt annerledes, men det har egentlig bare vært positivt. Men hvis du skulle nå som 24-åring ha fortalt en 13 år gamle deg en ting, hva ville det ha vært? Som sagt, jeg har alltid vært liksom, veldig flink til å bekymre meg, så jeg hadde faktisk sagt at jeg ikke skulle bekymre meg så veldig. Og så hadde jeg sagt, sats på fotball. Sats på fotball? Angrer du på at du ikke ble fotballtrener? Nei, ja, det hadde ikke blitt nå. Det, jeg bare tøyser. Du har to søsken. En som bor I LA, en I London, en mor som bor I Oslo og jobber med PR. Drømmer du selv om et stort familieliv? Ja, visste man det, men det ikke noe jeg planlegger. Det ikke noe jeg liksom, på en måte, men selvfølgelig så har man jo lyst på liksom det A4-livet til en viss grad. Men jeg vil jo veldig gjerne at det skal være litt sånn som min familie. At det liksom litt forskjellige inntrykk, litt forskjellige kulturer. Så vi får se. Hvor det om 10 år? Da kan jeg 3 forskjellige språk. Og da har jeg også vært med på flere idrettsarrangementer. Og så... Nei, jeg vet ikke. Jeg håper bare at jeg happy. Hvor Emil da? Nei, det får du også spørre han om. Ikke røpe noe. Programmet ble presentert I samarbeid med Scheidar.